Det er veldig hyggelig å kunne være sammen med sitt eget barn. Det er jo en fantastisk ordning som vi har hatt her i Norge veldig lenge, at pappa da kunne være hjemme, og at vi har nå fått en ordning som er utvidet, sånn at pappa er garantert å kunne være hjemme 3 måneder. Det synes jeg var vanvittig bra. Jeg har kost meg veldig med å være hjemme sammen med Saga siden påske. Vi har gjort mye rart, lekt, vært i åpen barnehage. Og så har jeg jo kunnet følge henne og se hennes utvikling, og det er noe som du ikke får hvis du ikke har pappapar. Og venner som jeg har i Danmark, der er det jo blitt sånn nå at pappaene de tar ikke lenger pappapermisjon. Og det er jo noen partier, for eksempel Høyre i Norge, de vil jo at det skal bli sånn i Norge, og at det skal være frivillig. Det høres veldig flott ut, men da vet vi jo alle sammen at det fort vekk blir sånn at det er mammaen som blir værende hjemme. Det er dårlig for likestilling, men det er også dårlig for oss fedre som ikke får lov til å bli kjent med barna våre, så får lov til å følge Saga på den måten som jeg har fått lov til å følge Saga på nå, og være med i den der fantastiske utviklingen som man har fra man er en kjempeliten baby til en litt større baby.